Hei folkens, og velkommen til Trollhättan i Sverige. Vi står nå ved Trollhätte kanal, som sammen med Göta älv utgjør vannveien mellom Göteborg og Vänern. Vi har jo i denne serien tenkt å kjøre langs Göta kanal, som går fra Vänern igjen og ut til Østersjøen. Men vi akter å starte her i Trollhättan. Vi befinner oss nå i slussområdet her i Trollhättan. Området er et veldig populært reisemål for dem som besøker byen, både for å se båtene seile opp eller ned slusene, og for å nyte den vakre naturen her. Du finner 3 generasjoner sluseanlegg lokalisert her. Første generasjon sluser ble ferdig i år 1800. I 1843 så ble generasjon 2 ferdig, og årsaken til at de ble bygd var jo at Göta kanal var ferdig, så man hadde behov for å få større båter opp gjennom slusene også her i Trollhättan. I 1916 så bygde man generasjon 3 for å få enda større båter opp til Vänern. Og det er den ferdselsåra som benyttes den dag i dag av både kommersielle båter og fritidsbåter. Hvert år passerer det nesten 4000 fritidsbåter gjennom slusene her i Trollhättan. Og så er det i gjennomsnitt 10 lasteskip per dag som blir løftet opp 32 meter via de 4 slusene som er her. Venermax er betegnelsen på maksimal størrelse på skipene som kan gå gjennom Trollhätte kanal. Største lengde for disse skipene er 88 meter, mens bredden er begrenset til 13 meter. Bobilplassen har en fantastisk beliggenhet like bortenfor slusene her ved kanalen. Her har man full oversikt over båttrafikken som går både til og fra Vänern. Da har vi tenkt oss på kanalcruise med denne båten. Den er jo 150 år gammel og ble opprinnelig bygd for å gå i trafikk rundt Sundsvall. Den har også frekventert Stockholms skjærgård, før den nå er en reinspikka turistbåt her i Trollhätte kanal. I dag er det 17. august, og det er faktisk den siste dagen den går. Så her er det bare å komme seg ombord og bli med på tur. Turen går langs Trollhätte kanal i retning av innsjøen Vänern. Vi skal altså ikke gå gjennom slusene her i Trollhättan. Vi seiler forbi sentrum av byen før vi kommer til jernbanebrua. Breaking up in the best of ways, and I'm back again on the street. But then out of the blue, a wind starts blowing in ways so new. A world more exciting than mine. It's holding up a great big welcoming sign. Life is for living. Let's see where this all might lead.
kjøpte oss lunsj ombord i båten, og svenskene fornekta seg ikke. Det ble en variant med kjøttbullar i dag også. But then out of the blue, Seilasen går nordover til Venersborg. Der finner vi den siste slusa før man kommer til Veneren. Vi skal gjennom denne slusa før vi snur for å kjøre tilbake igjen. Turen tar ca. 3 timer, litt avhengig av hvor bra det klaffer med åpningen av bruen. let's see where this all might lead. Let's see where this all might lead. Waking up to a brand new day in between your sheets. Breaking up in the best of ways, and I'm back again on the street. Ooh, but then out of the blue, a wind starts blowing in ways so new. A world more exciting than mine is holding up a great big welcoming sign. Life is for living. Let's see where this all might lead. I said life is for living. Let's see where this all might lead. Daydreaming feels like I'm fading away, and I was Da forlater vi Trollhättan for å kjøre langs Veneren til Sjøtorp. never stays. How am I supposed to spend my days when all I wanna do is feel? Reaching out for something that is real. Babe, I'm trying to heal. I wanna run with you, run away, just run away and leave this world behind us. I wanna run with you, run away. Da har vi kommet til Sjøtorp, som ligger på østsiden av Veneren. Her starter Gjøta kanal, faktisk. Og den er 190 kilometer lang, og går fra Sjøtorp til Mem ved Østersjøen. Det første som møter deg når du starter på Gjøta kanal med båt, er ei sluse. Det er til sammen 58 sluser å forsere underveis. Her i sentrum av Sjøtorp finner man også ei dobbeltsluse et par hundre meter lenger opp i kanalen. Bobilplassen ligger jo like ved den øverste slusa. Det skal jo sies til at ingen av bobilplassene har utsikt direkte ut mot kanalen. Men den har et fint utgangspunkt for å spasere rundt i sentrum og langs Gjøta kanal. Man finner også flere serveringssteder i den umiddelbare nærhet. Run away and leave this world behind us. I wanna run with you, run away. Just buy a ticket and I see you on the next bus. Hei! Da er det en ny dag, og vi har kjørt ifra Sjøtorp. Vi skal nå fortsette langs Gjøta kanal, og skal neste stopp er Lyrestad. I dag er det en 17-18 grader ut, men akkurat nå så er det overskya. Men det skal det bli forandring på. Ja, det skal bli sol i ettermiddag. Ja, så da får vi se om værvarselet slår til. Håper det da. Ja. Lyrestad er et lite tettsted med bare 500 innbyggere. Bobilparkeringen her ligger helt ved Gjøta kanal. Man kan forhåndsbestille plass her, men det finnes også drop-in-plasser. Vi hadde ingen planer om å stå her i natt, så vi skal nå kjøre videre til Tørreboda, for der har vi booket en plass helt ned med kanalen.
De hadde ikke kjørt mer enn et par kilometer før det dukket opp et skilt med Nordkvarn slussområde på. Og det måtte vi jo utforske. Når vi ankom slusa, så vi så vidt i hekken av 3 båter som nettopp hadde passert. Men slusevakta kunne fortelle at det var flere båter på vei hit. Da sitter vi her i Nordkvarn, og vi sitter faktisk og venter på en passasjerbåt som visst nok skal komme hit om 20 minutter og passere slusa her. Det kan jo være verdt å se på, før vi drar videre til Tørriboda. Først så det litt fika. Ja. Da skal vi fortsette til Tørriboda. Der skal vi ta inn på den lokale campingplassen. Det bare noen få kilometer dit. My darling, boundaries are crossed, my darling. You're a little too late. You got 1 or 2 things you need to contemplate. Now you come around, you knock on my door. I don't even know what you're Her har vi brikker for å åpne bommen, og her har vi brikker for å åpne do. Come on, everybody, let's just roll that dice, my darling. Ooh, ooh, ooh. Bruker alltid egen slange. Ja. Det var nesten tom, og nå så nå er det greit å få på litt. Tell me something never heard before, 'cause sweet talking me and giving me lies. Så da er det vent. Ja. Jeg gjetter på at vi skal ha på 150-160 liter nå før vi er fornøyd. Og nå kommer sola. To my darling. Ooh, ooh, ooh. You say you want me back, I say get your head out of the blue. Woo! Hey! You weren't here when I was around, running round all over town, thinking that I would be waiting at home. Oh, honey, no, honey, I ain't been your stepping stone, my darling. Oh, oh, oh. Etter å ha inntatt en herlig lunsj, så rigget vi oss til på første rad for å ta båttrafikken på Gjøtakanal i nærmere øyesyn. Det her var den eneste flytende farkosten som passerte i løpet av hele ettermiddagen. Det er tydelig at sesongen snart er over også for båtfolket. I hear you need my love, but I just ain't here no more. No more, no more love for you. Light red carnations on the tablecloth. Det blir en kort kjøretappe i dag også.
Vi skal til Vassbakken, som ligger bare 1,5 mil fra Tørreboda. To my dearest, as I write this today, the words are hard to flow, but you ought to know. Out of sight, and people are like shiny eyes. Haven't seen you for days, it breaks my heart at night. So I write. Vi booka oss plass på campingen her, også denne gangen med utsikt rett mot Gjøtakanalen. You ought to know that I still love you. I'm floating across the floor like a ghost in our house. Hei, da har vi kommet til Vassbakken, og vi har tatt inn på bobil- og campingplassen her. Her finner vi en kafé og noen røde hus. Bortsett fra det så er det ikke så mye her. Hvis man ser litt godt etter, så ser man at kanalen er litt smalere her enn hva den for øvrig er. Det skyldes at her måtte man bruke sprengstoff for å forklare å grave ut kanalen. Det her var jo på 1820-tallet, og da hadde de ikke dynamitt. For Alfred Nobel, han oppfant jo dynamitten først i 1863. Så på 1820-tallet så måtte man bruke krutt for å kunne sprenge ut kanalen. Byggingen av Gjøtakanal startet i 1810 og ble fullført i 1832, 22 år senere. Dette er et av de største byggeprosjektene som noen gang er utført i Sverige. 87 kilometer av kanalen er gravd ut for hånd. Det var det 58 000 soldater som utførte. Light red carnation on the tablecloth. An handwritten letter, oh that's fading art. It says to my dearest, as I write this today, the words are hard to flow, but you ought to know. I neste episode reiser vi videre langs Gjøtakanal. Da besøker vi blant annet Berg Sluser, som vel er Instagram-spot nummer 1 langs kanalen. Så heng med, så får du se hva som skjer.